Hei! Hei! Woo! Gaute og Imomel. Hei, jeg heter Mathilde. Hallo. Nytt som alt. What's up? Forventningen var jo å få masse nye venner. Jeg tror egentlig ikke på kristendommen. Fordi jeg er kristen selv, så da tenkte jeg at da hadde vært veldig trygt å gå på en kristen skole. Du beskjeden eller ganske sprøv. Vi vil at alle får et godt miljø. De tre du ser her, Asbjørn, Karina og Ole Martin, de har en veldig fin jobb. For de er miljøarbeidere på Framnes. Å skape trivsel, det er jobben vår. Slik at alle får et godt miljø. Hvor lenge er det til elevene kommer nå? De kommer nå etter hvert. De kommer klokka 16. Begynner å være linkvarteringen. Mine oppgaver, det blir for det meste å følge elevene til internatene og vise dem hvor de skal bo, og få dem til å føle seg velkommen. Men husker miljøarbeiderne hvordan det var når de var nye på Framnes? Veldig skummelt når du kom uten å kjenne noen. Kjente ingen når jeg begynte. Jeg var ganske spent da. Jeg var ganske nervøs. Jeg var skikkelig nervøs, og jeg fikk liksom litt angst i begynnelsen. Jeg var veldig spent. Jeg gledet meg ekstremt mye. Så ja, og så hadde jeg veldig mye forhåpninger. Jeg kjente jo to personer, så det var litt greit å forholde meg til dem. Du, jeg var veldig nervøs. Veldig redd for hvordan jeg skulle havne på rommet, det var det jeg husker best. Ja, jeg synes det var litt skummelt å flytte fra mamma og pappa og bare begynne her. Helt alene. Etter 12 timer i bil, så ankommer endelig Mathilde Framnes. Skal jeg se på deg eller kamera? Se på meg. Okay. Se på meg. Ja, men jeg er endelig sene her, sant? Ja. Du kom jo allerede på fredag klokken 16. Hvordan var første møte med Framnes og første kveld? Jeg har jo vært her to ganger før og sett på skolen. Men nå fikk jeg liksom eget rom og masse greier, så det var jo noe helt annet, og det var veldig spennende. Jeg vil tro absolutt at noen kommer til å savne mor og far i hvert fall den første tida. Det er nok bare for mor og far, tenker jeg da. Det er ofte de som sliter mest med å gi slipp på ungene sine. Jeg forventer jo at det skal bli bra, at det blir godt miljø og at læreren er flink og det er noen minutter til innkvarteringen starter, og i gangen så er det en fin blanding mellom nye nervøse og eldre, erfarne elever. Det var jo masse folk rundt meg som virket, så de kjente alt og alle liksom, og så kom jeg helt ny, og så var det litt sånn, du kunne på en måte føle deg litt alene litt i begynnelsen. Har du med deg venninne de her? Ja, det er det. Ja. 305, hva vil det si? Ja. Er det da tredje etasje? Ja. Men skal vi snakke om hva? 305. Fikk samme rom. Er det fulle rommet? Ja, men eller, det er ikke noe problem, men vi lurer på om vi egentlig ikke kan dele rom. Ja, men du vet hva, da må du vente til mandag, for nå må du få alle liksom. Ja, men det går fint. Ja, sant? Altså, jeg får noe i helgen, og så ja. Ok. Vi går på samme rom. Det er ikke noe stress. Vi kan jo bo der til mandag. 5600 Nordheimsen. Da vet jeg hvem romvennene mine er, da. Det er så typisk. Man kan ikke låse opp den her også. Nei, den var opp. Det er sikkert. Det er til og med døråpner, jo. Du gjør det. Avverket 305.
306, 305. Hallo. Har du ikke fått tildelt rom? Ja, det er bare så du prøvde. Takk for sist. Hyggelig. Ja, Asbjørn, hyggelig. Oi. Ja, det var stort og fint, da. Jeg trodde det skulle være mye mindre. Herlig. Her var det veldig fint. Var det bad også? Skal ikke dele rom likevel, eller? Oi! Hallo, vi kan ikke gi fra oss det her. Og så har vi eget bad, hallo. Jeg trodde vi skulle få uten bad. Jeg trodde ikke det var så stort. Herlig. Med godteri. Liker du sitron eller jordbær? Da velger du side. Sitron eller jordbær? Jeg liker sitron. Takk. Ok, da er alle tingene mine tatt i bilen, og jeg er offisielt klar for å reise til Framnes, og jeg kjenner det er veldig nervepinende, men veldig spennende også. Jeg kom jo først av hun jeg bor på rommet og meg. Så når jeg fikk nøkkelen, så gikk jeg opp på rommet, og ja, jeg synes kanskje rommet var litt lite i starten, men det ble veldig bra. Og så tok det ganske mange timer før hun jeg bodde på rommet kom, da. Jeg gleder meg masse, men jeg gruer meg enda mer, tror jeg, akkurat nå. Så dette blir gøy, men veldig trist når jeg må flytte hjemmefra, og hjem fra mamma og pappa. Så det er veldig trist. Ja. Bad. Og garderobe. Ordentlig svær garderobe. Ja. Skal vi bli her, da? Ja. Ja. Jeg stemmer det, altså. Enig. Skal bare være flinke med å... Ja. Gi hverandre litt space. Ja, tenker jeg. Dette er jeg og pappa i bilen, og vi drar hjemmefra. Nå skal jeg på Framnes som elev for første gang, og jeg skal treffe lærer og alle elevene. Det blir veldig gøy. Jeg gleder meg. Alle snakker om den der Framnes-experiencen. Alle har hatt liksom, ok, Framnes var så bra, liksom, dette må du bare oppleve. Så jeg gleder meg til å få oppleve det alle andre snakker om.